Jeg passer på oss. Ja, det er bra. Å, det er en fyr der med lommelykt med hytten. Ser dere ham? Nei. Han er skrudd av lommelykta. Jeg står og ser rett mot han. Han er inne i den hytta. Det blir... Det er jeg ser. Der står det lyset. Jeg så det. Skal vi drepe han? Ja. Yeah. Tenk sånn våpen og ikke ammo, så får vi ja. Våpen. Ok, samla ammo og ikke våpen. Ja, det kan det være. Å, han er der inne fortsatt. Altså, jeg lyser. Rop, put it down, eller sånt da. Ok, nei, vi må omligge. Det er to utganger. Jeg går på høyre siden. Jeg går på venstre siden. Han er fortsatt der inne. Ja, det er den første hytta her. Nei, jeg står og sikter på den nå. Han da sikter på baksiden. Jeg ser han. Han står i ro. Oi, død! Oh, fy faen. Ok, han hadde en t-skjorte. That's it. Nei, men det er poloskjørt. Du kan ha ting i den. Det er 100 plass til tingen. 90 tingen. Jeg har noen skjorte. Er den tern? Nei, det var en kitten som snakket. Han var 10 år gammel. Han var 10 år gammel, max. Det var så jævlig bra, stakkars. Pablo Rino. Jeg er ute og plukker bær ut for rykket. Oi, bålet ja. Vårt! Jeg går tilbake til bålet. Han sa det var hans politibil. Sa han det? Ja, han sa, it's my police car, you bullies. Å, det er fjord der! Det er bålet? Ja, han springer over vannet der. Ja, det er ikke han Dag da. Nei. Nei. Det er to karer her! Hva er det der? Bål. Har du hørt å stjele tingene våre? Nei, jeg har ikke tatt tingene våre, faktisk. Nei, det er fyr her som skyter meg! Jeg har det. Han står... Rett bak her! Åh, jævlig bra skutt. Vi rett i trynet. Jeg traff en midt i trynet i hvert fall, men begge traff en, tror jeg. Jeg tror vi traff en samtidig. Jeg tror tre stykker traff en samtidig. Ta og dekk meg litt, jeg må bruke bandasje. Åh, han har biofuel og shit. Han skjøt meg mens jeg holdt på å lute bålet. Ja, ja. Men, ja, det er... Grey camo-skjørt her til, og backpack, og motorsykkelhjelm. Konge. Bare ta. Ja, men da må noen dekke meg mens jeg lute. Jeg dekker det, dekker det. Jeg skal gå og dekke retningen av det, for det var noen som... Det var to stykker som stakk. Jeg så det, to stykker som stakk. Vi kan ikke stå ved et bål. Øy, det er bra lokkemat da, hvis vi bare tenner et bål et sted. Ja. Det står en fyr av min Indiana Jones hatt! Nei. Det er meg? Nei. Jeg kjente det strammer litt, så ikke gjør sånn det du greier. Jeg håper det skjer. Det ligger en purified water der. Jeg har to. Jeg har ikke vært å hente nå. Jeg tror de er utleggerne som dere kan gå med da. Ok, da må vi jakte dem da. Eller skal vi bare gå vest? For det er ganske lugnt der. Ja. Jeg tar med en skrepe. Fy faen, jeg så han her noen motorsykkelhjelmfilm bare kokka tingen sin og tittet på. Jeg var bra, så da fikk jeg slitt i rett før. Men det var bra, det er ikke helt sånn. Tok du ikke hjelmen hans, Skog? Jo. Takk jeg den på? Nei. Nei, det var på Beanie. Sånn. Ja. Faen, jeg må finne meg morskikkelig hjem, så kan vi være crew. Ja. Stemmer det. Nei, men det der var veldig utført. Ja, det var faen meg ice cold. Jeg likte at vi alle tre skjøytene akkurat samtidig. Ja. Ja, det var konge det.